Ok, nå må dere bear with me, for nå tenkte jeg å lage en Fortnite-video, men så er jeg fette lei av at de får lite visninger, og at de er fette upersonlige. Så nå forklarer jeg liksom skitten en gang for alle, og så de som synes det er interessant, synes det er interessant, de som ikke synes det er same, same. Vi bruker å spille turneringer, duo-turneringer. Spiller med han Jens Petter, og de varer i 3 timer, så det er om å få så mye som mulig på 3 timer eller 10 games. Så fikk han, Jens Petter, masse glitcher og bugs og en demon inn i Playstation sin, så vi fikk bare spilt 1 time og 1 kvarter. Så vi mistet 1 time og 3 kvarter. Men vi fikk et psycho game, så derfor hadde jeg lyst til å lage video ut av det. Så, kos dere med videoen, det er en banger, det lover jeg, og så chattes vi. Tjoo! Let's go! Så blir meg litt av en jævla dørende kall i helg. Jeg skrudde på og tenkte, ja, fuck out loading screen glitch, men det ble jo ille, men det er ikke så jævlig ille. Ja, hvis du kjører den trioen der, frys i 10 sek, kommer inn i andre kart game etter 5 minutter. Hvorfor står ikke du i lobbyen min? Det er bare navnet ditt. Det må være en dæmon i den Playstation der. Er jeg til øl, eller? Step 2, farm on Moneymaker. La han reboot hver gang vi dreper han. Let's go! Faen, det var... Jeg hadde ikke trodd at vi skulle få game, da. Fette rått. Åh, jeg får fette ikke bygg med matchen, for at jeg... Drepte den i luft? Oi, oi, oi. Nice, har vegg. Nok. Nydelig, fy faen, det er bra. Nei, ok, shit. Tønn opp meg, tønn opp meg, tønn opp meg. Skal vi fære på launchpad? Nei. Jeg beit da. Oh my god. Nok. Jeg ser etter din, liksom. Ja. Nice. Crack on. Nei, fuck han bak i stålen. 100 på han. Jeg går og connecter i det her. Åja, jeg er for oss fremst. Ja. Cracka en frontside der. Jeg prøver å drepe den her. Drepte en. Ja, jeg holder height. 15 height, 15 height. Let's go. Fester der da. Åh, solid. Ja. Bare ta de poengene vi hadde det gamet der, ganger 10. Så har du det vi hadde fått i dag. Fette rått, ja, det der var faen med rått, jeg kan ikke huske sist jeg vant et jævla game. Ja, da hadde vi hatt rundt 1000 poeng da, hvis vi hadde spillet hele.